De var på leirskole. En av dagene gikk de på ski til Galdhøpiggen. Lille Sapfo kjente hvor lett det gikk. Hun suste av sted et stykke foran resten av klassen. En tykk tåke senket seg. Den lå der liksom en evighet. Og da hun kom ned fra fjellet, hadde venninnene hennes hund og rekkehus. Den ene var lege. Den andre interiørarkitekt. Og du da, hva er det du driver med, spurte en til sist. Jeg røyker sigaretter, sa lille Sapfo.